Hallo alle sammen, Sandra her, og velkommen tilbake til min kanal. I dag så er jeg i The Sims, og jeg er i Sim-skaperen. Det er fordi jeg tenker å gjøre en challenge som heter småbarn til voksen. Det går ut på at jeg tar en Sim her. Og så tar jeg og bare blar litt gjennom til jeg finner en tilfeldig karakter. Så gjør jeg denne karakteren her til et lite barn. Poenget med denne utfordringen er at jeg skal gjøre om på denne simmen og gjøre den så fin jeg vil, eller så søt jeg vil, når den er liten. Og så skal jeg gjøre den til en ung voksen. Og det som er greia med sims og med sims-karakterer er at unger som er veldig søte, de trenger ikke nødvendigvis å bli veldig søte når de blir voksne. Så jeg skal leke meg rundt med hun her, prøve å gjøre så store endringer som jeg tør å klare, og så får vi se hvordan det blir når jeg endrer den opp da. Så her har jeg en karakter. Jeg bestemmer meg for å gjøre det med jenta, bare fordi jeg tenker det kanskje er litt lettere. Går bare først inn og endrer på egentlig så mye jeg vil av de tingene som er her. Ja, det bare er en hodeform. Øyne. Kanskje jeg tar noe sånn som dette, nase og lippe. Det er ikke veldig stor forskjell på disse her som er til unger, synes jeg sånn egentlig. Så poenget her ble jo da kanskje prøve å dra litt i for eksempel sånn som nasen. Det blir litt sånn stor nase, men jeg vet ikke helt hvor mye som kommer til å ha skjedd med denne her når hun blir voksen da. Så det er jo det som er litt spennende. Hva mer er det jeg kan gjøre? Jeg kan gjøre munn, ansikt. Kanskje fregne. Dette er egentlig ganske søtt på en unge. Det kan være at hudfargen rett og slett skal være litt annerledes. Det har jo egentlig ingenting å si. Oi, skal vi se. Noe sånn, kanskje. Og så, de øynbrynene, de kan være litt mørkere, og hår. Jeg har en del custom content, så jeg tror jeg skal bruke noe av det. Jeg har veldig mye som er søtt, men jeg har ikke lagt veldig mange små unger med det. Så vi får se litt sånn hva som passer, og hva jeg tenker passer til denne karakteren her. Alt ser jo søtt ut på små unger. Så kan være jeg vil gjøre et eller annet sånn her. Disse her flettene her er egentlig veldig fine. Litt usikker på akkurat hvilket hår jeg vil ha. Blondt, kanskje, eller rett og slett rødt. Jeg tror jeg går for denne her, og så er det også en liten ting jeg vil gjøre før jeg går over til klær. Dette er noe jeg kan laste ned, og jeg synes bare at sånn, uansett hva jeg gjør med denne, så blir det søtt, fordi at hun ser liksom litt sånn solbrent ut. Øynefarge har jeg ikke gjort noe med, og øynene kan jeg egentlig også, kan vi se. Ja, det gjorde egentlig ikke så veldig mye, men det går fint. Hvilke øyne vil jeg ha da? Blå kanskje? Grønne? De var litt veldig blå. De her, disse øynene. Blond, liten karakter med fregner og blondt hår. Så er det klær nå, og klær nå har egentlig ikke veldig mye å si. Fordi når jeg gjør karakteren voksen, så kommer antrekket til å endre seg uansett. Og jeg skal begynne på ny med den prosessen der. Men jeg tenker likevel at jeg vil ta på noe i hvert fall et hverdagsantrekk. Bare for å liksom bli litt mer kjent med karakteren og hvem hun er når hun er liten. Jeg har heller ikke gjort så mye, kan vi se, med kroppen. Jeg har bittelitt custom content til unger. Sånn, jeg bare endrer bittelitt på det, og så jeg liker denne veldig godt. Dette også er veldig søt. Denne kjolen her er jeg også veldig glad i. Jeg tror kanskje at jeg går for denne i en av fargene. Denne. Og så setter jeg på sko. Du kan egentlig ha de skoene vi har nå, men jeg vil bare ha de i en annen farge. Sånn. Jeg tror faktisk at dette er ungen min, og så tar jeg bare og setter på et litt sånn navn på henne. Jeg liker veldig godt å bare gjøre det her helt tilfeldig. Hater å velge navn, så hun her blir Anita Lee. Supersøt som liten unge. Veldig, veldig glad i henne. Liker veldig godt fregnene, de røde skinnene. Og så har hun på seg et søtt antrekk. Så før jeg går videre med karakteren, så må jeg bare lagre henne.
Så her har jeg lille Anita Lee, blondt hår, fletter, fregne røde skinn og et søtt lite antrekk. Det som er neste steg i utfordringen, det er å gjøre henne større, eller jeg skal gjøre henne voksen, til en ung voksen. Ja. Det her er ikke gale, dette kan jeg jobbe med. Så det som blir tingen nå da, er at jeg kan ikke endre på kroppsfasong, på ansiktstrekk eller noe sånt. Alt jeg kan gjøre er å endre klær og hår og sminke og ting som man ellers ville kunne endre med seg selv. Så det her er det jeg har å jobbe med. En voksen sim, dette er fortsatt Anita Lee. Og jeg er ganske fornøyd med dette utgangspunktet. Ansiktet ser veldig fint ut. Jeg tror jeg har veldig lyst til å endre dette antrekket og håret. Og så setter jeg på litt sminke. Jeg har litt forskjellig hår. Jeg har ikke sånn kjempe masse greier, og jeg har også bare base game. Passer egentlig litt godt å bare ha dolt, men jeg bare leter litt igjennom det som finnes, bare for å se liksom, hvilke muligheter jeg har. Denne her var også veldig fin på nå. Hvis du vil ha langt hår, denne var egentlig ganske søt. Og så har jeg også, tror jeg, et hår som ligner litt på det jeg hadde når jeg var liten, sånn som denne her. Jeg likte fargen på de scrunchiene, det husker jeg ikke om jeg kan endre, så jeg tror jeg bare liksom leter litt til. De her er også veldig like de som vi hadde når hun var liten, så jeg tror jeg går for det. Og det er en liten ting. Jeg er litt sånn lei meg fordi at hun vokste ut av fregnene. Så jeg har liksom litt lyst til å sånn sette på henne fregner igjen. Jeg tror jeg gjør det. Det kan være at det blir litt juks, men hun hadde de når hun var liten, så jeg har veldig lyst til bare at hun skulle beholde de. Så er neste steg da å få på henne sminke, og jeg har fortsatt lyst til at du skal ha denne som hun hadde når hun var liten. Passer veldig fint, hun trenger liksom egentlig ikke sånn kjempemye, tenker jeg. Fordi hun ser ganske bra ut fra før. Kanskje få på en eller annen sånn leppeting, den, og ja, finnes det noe øynskygge som bare er veldig nøytralt? Dette kan jeg alltid gå for, eller den. Jeg liker liksom ikke å gjøre så veldig mye med sminke. Jeg vet det er mange som vil ha simmene sine med veldig mye sminke og veldig mye sånn spesialinnhold. Men jeg liker å ha de ganske naturlige, så jeg tror at jeg går for det her. Jeg tror jeg tar av tilbehøret for nå, og så ser jeg når jeg har valgt et antrekk hva jeg går for. For dette antrekket her, det skal i hvert fall ikke bli. Så ja, jeg er litt usikker på sånn akkurat hva type stil jeg skal gå for med denne karakteren. Men jeg har veldig mye som, altså, det her er jo et antrekk i seg selv. Det kan være at jeg bare går for det. Jeg synes det var ganske kult. Jeg har aldri brukt disse to tingene her, og i hvert fall ikke sammen. Hvis jeg starter med denne buksa, det kan være den ikke funker med det hun har på seg der i det hele tatt. Jeg har også en sånn her topp. Den tror jeg kan være i litt forskjellige farger. Blå, grønn, hvilken farge passer hun da? Svært hvit. Det kan være at denne toppen her rett og slett passer ganske bra. Ellers så har jeg også noen kjoler. Jeg tror kanskje jeg har noe her som kan passe fint. Den, vet du hva? Jeg tror jeg endrer alle andre planer og går for denne kjolen. Litt usikker på om jeg har andre farger. Jeg tror, ja, denne. Og så må jeg bare få vekk det tilbehøret. Og finne noen sko som passer til. Det var ikke sånn helt ille akkurat du hadde nå. Men kanskje noe sånn passer bedre. Må sjekke hvordan de ser ut med sokka i, det husker jeg faktisk ikke. Det kan være sokkene rett og slett. Ja. Eller. Jo, vet du hva? Hun får ha sokka i, det kan være det er litt rart, men det går helt fint. Og så vil jeg bare sjekke om det er noe fint sånn tilbehør hun kanskje kan ha det. Så det ble litt mye, tror jeg. Jeg har også en genser hun kan ha på, det ble også litt mye. Ok, jeg tror jeg sier meg ferdig med karakteren der. Anita Lee, hun gikk fra å være en liten søt unge med fregner og fletter til å bli en stor søt voksen med fletter og fregner og en veldig fin blomsterkjole. Jeg er veldig fornøyd, altså ansiktet, selv om jeg prøvde å dra og klikke, så ble det veldig, veldig bra. Gi meg gjerne beskjed hvis dere vil at jeg skal spille med Anita, for jeg kan også starte en liten sånn let's play med denne karakteren her, og så får vi se hvordan hun har det ute i den store verden. Men ja, hvis dere vil det, så fortell meg gjerne det nede i kommentarfeltet, og utenom det så snakkes vi veldig, veldig snart. Ha det bra!